jeg ser reaksjonen. Det var før, når du var ganske liten. Når vi ser på deg nå, det lenge siden. Det har skjedd saker, det har skjedd ting. Det får oss til å minne sette tankene i sving. Du sitter her så fine, og du konfirmert. Det slettes ikke verst. Nei, det ganske svært. Nå har du fått gaver, og du ganske rik. Og da det herlig, det oss to du liker. Ja, oss to du liker. Camilla, hva lurer du på? Bare spør oss to om alt, så vil vi det forstå. Du har bunaden på, og jeg har nesten lik. Hva merket din? Min hvert fall pik. Merkeklær viktig, og du helt ekte. Du kan vel nesten si det ligger bunnsolid i slekta. Ekte? Bunnsolid i slekta? Jo. Og når det gjelder mat, du tar ikke hva som helst. Det skal være kjøpt på Helgø, ja, på Helgø du frelst. Camilla, Camilla, hva vil du nå ha? Bare spør oss to om alt, så kommer med bra. Du pen. Ja, pen og lys og fager, men med Lindbergs kornblanding kan du bli litt mager. Du vakker en morgen, du vakker en kveld. Skal ikke se bort ifra at du kan bli modell. Jo. Du kan så mange ting, og det synes vi stilig. Du god på å ta konto og begynte ganske tidlig. Å ta følge med deg hjem kan være av stor nytte. Kommer store, sterke gutter, ja, da vil du oss beskytte. Jo! Oss beskytte. Du god til å tegne og greie det meste, men PC-en din vel kanskje det beste. De frustrerte fruene, de tar du med. Det en av de tingene som du absolutt må se. Og dolla det litt opp, det gjør du helt glatt. Går ikke av veien for å ta på deg en hatt. Camilla, Camilla, du nummer 1. Du søskenbarnet vårt, og du kjempepen. Du har så mange venner, og det kan vi forstå. For bedre venn enn det kan sikkert ingen få. Du en god jente som vi to liker, og som vi nevnte før, det greit at du rik. Nå vil vi gratulere og ønske lykke til. Og trenger du litt hjelp, så bare gi beskjed. Bare gi beskjed. Lykke til. Jo!